Alltid er det bare hvis du er usikker. Da. Du har alltid respekt og er nervøs, men hvis du har en god plan, så blir du ikke redd. Sånn som for eksempel i Beaver Creek, da, den gangen hvor jeg hadde akkurat året før, så hadde jeg trynet der og ligge på sykehus resten av vinteren. Spring der. Og når jeg kom tilbake dit året etter, og det var det første utføren jeg skulle kjøre omtrent, da klarte jeg ikke å komme rundt det faktum at jeg var redd. Jeg må finne en måte å komme rundt det. Outsmarte meg selv på en annen måte, liksom. Jeg klarte liksom å tenke at det er partiet som jeg er redd for, da. Det jeg trynet, det er liksom 10 sekunder, og løpet er 2 minutter. Hvis jeg skulle tenke på alt, så kom, liksom, gikk tankene hele tiden til det ene stedet hvor jeg, som jeg var redd for. Da. Men så liksom ga jeg meg selv den muligheten. Da. Jeg skulle få lov til å ta det rolig i 10 sekundene, men da måtte jeg gi sinnssykt gass i de 1-10 som stod igjen. Da. Det gikk ikke fort, da. Jeg vant trenden, så det var en bra dag på vunnen.